Du kødder med meg nå. Kulturminister? Det er jo ingenting som er avgjort, men han har jo da gitt klart uttrykk for hvem som er hans. Det er bare en sondering. Er det sant? Ingenting er jo avgjort. Altså, jeg er jo bare standby. Nå venter jeg opp. Jeg skal bli ministerfrue. Altså, nå bare holder vi tett. Vi holder, men det er jo... Herregud, Thomas!